Nå gjør han en tabbe og drar seg for langt ned. Da blir han stående. Da klarte han jagge meg å komme seg forbi allikevel. Bare å kjøre, sier han så fint. Kommer ikke de andre, eller? Kjenner han å se etter dem, eller? Det er litt rart når de spør om de kan bli med oss, da. Også, der kommer de der. Nei, så det er bare å kjøre. Ja, bare høre med han, da. Det går greit? Thank you.
snarveien, jeg.